i dagens virkelighet. Hvem av disse som ønsker fred, men som dreper brødre, søsken, fedre og mødre? Gjerda ble en gang reist, revirer ble en gang opprettet, strid og krig, vold og nød ble resultatet. Ordet fred ble misbrukt i religioners, politikkens og i egoismens navn, mot mennesker, alminnelige mennesker, du og jeg, de og dem. Disse som ønsker å leve i harmoni, med toleranse og i fredelig sameksistens. Pax, fred. Hva er fred? Thank you.
grusomheter. Av Tsjetsjenia, Sudan, Irak, Colombia, Palestina, ja, fra alle jordens hjørner. Hvor den freden, denne oasen av et paradis som ble lovet oss av ham, som Kristus? Han som vår Gud, vår Allah, vår Buddha, eller et guddommelig indre bilde. Hvordan kan vi tro, du og jeg, tro, når mennesker ofres i tusentall på krigens alder? Hvem og hvor du? Du i det høyeste, gi oss et tegn, gi oss vår, gi oss troen og fred. Jeg tror at det finnes en Gud som vil at alle mennesker, uansett nasjonalitet, religion, hudfarge eller kulturelle forskjeller, skal kunne leve i troen på en trygg og sikker fremtid. Jeg tror at Gud skjemmes over det han ser og får seg på denne jorden som han en gang i forne tider skapte som paradis. Jeg tror at budskapet en dag vil nå frem, hvis fornuft